når vi er her ute, så er det ikke så mye støy rundt oss. Vi har trær, natur. Når man først kommer til ro ute, så får man et mer sånn behagelig sinn og får tid til å føle på elementene som vi har rundt oss. Det er en god tilstand å være. Jeg bruker å si at jeg har vokst opp i snøen. Jeg har begynt å klatre mye etter hvert, så jeg har vært aktiv sportsklatrer i mange år. Vi har alltid gått ut på tur når jeg har vært unge. Når jeg var sånn ungdommer, så da vi bort egentlig inn i skogen ved siden av Insjøa inn i Finland. Våre kunder er vanligvis folk som ønsker å lære mer, ja, om det å være ute i naturen. Om det gjelder skredkurs eller padling. Vi ønsker å ha mest mulig sporløs ferdsel, at vi ikke sliter ut naturen rundt oss hele tiden. Vårt mål er at når folk er kommet hit, så dere får til å slappe av og nyte. Og dagen er noe å tenke på etterpå. Det å gi folk gode minner, det står høyt hos oss.